ga seg selv flere utslag. Aviser som ble tvangsinnsatt av NS-redaktører var blant annet Aftenposten, Fredrikstad Blad og Østlendingen. Aviser som Aftenposten ble tvingt til å legge ut tysk eller nazipropaganda og nyheter om motivasjon til Nazi-Tyskland. Mange aviser i Trondheim sluttet å selge aviser som Nidaros og Arbeidsavisen på grunn av at de ikke ville selge nazipropaganda. Straks Reichskommissæret hadde etablert seg i landet, startet endringen av norsk kringkastning. Okkupasjonen av nasjonale kringkastningen ga folk et stort behov for å få nyheter fra utlandet. BBC begynte å sende nyheter på norsk allerede 9. april. NRK begynte å sende fra Boston og London. Disse sendingene ga befolkningen kontakt med omverdenen. Den 9. april erklærte Quisling seg som statsminister over radioen.